Det var representanten Aksel Hagen som fikk meg til å ta ordet. For når han beskriver arbeidet i utdanningskomiteen som rituell uenighet, så får jeg faktisk grunn til å understreke at det er faktisk reell uenighet mellom opposisjon og regjering. Sånn er det også i deler av denne saken. Jeg trodde at de fleste partiene på Stortinget var enige om at vi skulle drive en forskningsbasert utdanningspolitikk. Men denne saken er jo et eksempel på det stikk motsatte. Her har man synset seg frem til at man tror at det kan være rett å sette inn tiltak de første skoleårene. Og da lovfester man for sikkerhets skyld først, og så skal man altså få vite etterpå om man traff blink med et sånt tiltak. Og det er faktisk snakk om å bruke 400 millioner kroner, som faktisk kunne vært vekslet inn i antagelig 2 skoletimer, hvor alle elevene kunne ha fått nyte godt av den tidlige innsatsen som statsråden her delvis begrunner denne lovfestingen av frivillig leksehjelp. Hvordan vet statsråden at det er de elevene som trenger denne frivillige leksehjelpen, som kommer til å møte opp på den frivillige leksehjelpen? Jeg synes det er ganske besynderlig at statsråden bruker en sånn argumentasjon, i stedet for at man ville ha brukt de pengene alternativt inn i den ordinære skoletida, for å være sikker på at man nådde de elevene som trenger denne tidlige innsatsen. Og så synes jeg at regjeringen motsier seg selv i denne saken. Hvis det er sånn at foreldrene kommer til kort, at foreldrenes kompetanse er for lav til å hjelpe ungene sine, hva er det da som tilsier at ufaglærte leksehjelpere skal være svaret på det hjelpebehovet og den bistand som elevene trenger til leksene sine? For Høyres side er det viktig å understreke at når det skal settes inn så store offentlige midler, så er det faktisk ikke likegyldig hva 400 millioner av skattebetalerne sine penger skal brukes til. Og så konstaterer jeg også at det er full splittelse i regjeringspartiene når det gjelder lekser, og innad i SV. For Aksel Hagen forsvarer jo nå en skole uten lekser, og han er jo da, etter det jeg kan ha observert og høre, både på kollisjonskurs med sin egen statsråd, og med rød-grønne medrepresentanter. Og han er jo også på full kollisjonskurs med Foreldreutvalget for grunnskolen, som man virkelig bør lytte til i en sak som dette, som er klinkende klart på at leksen har en plass, og at det er viktig i kommunikasjon med skolen og i samarbeid med skolen, at foreldrene kan gi sitt bidrag gjennom at man kan følge elevene og følge dem opp gjennom leksesamarbeid. Nei, altså norske elever trenger å lære mer, ikke mindre. Norske elever må belage seg på å arbeide mer, ikke mindre. Høyre er derfor tilfreds med at Aksel Hagen er nokså alene, ser ut til å ønske seg tilbake til lekeskolen.